så var vi her igjen. Hei, bitches! Ingen skulle trodd at denne dagen kom til å komme, for jeg lovet meg selv at dette skal jeg ikke gjøre igjen, men her er vi! Jeg har solgt min sjel til Illuminati, og da er man bare nødt til å gjøre videoer som man kanskje ikke hadde så lyst til å gjøre, men som man vet kommer til å fungere veldig bra. Fordi dere er såpass lette å underholde at jeg kan bare klippe opp noen leker, og det blir den mest viewa videoen på min kanal i forhold til videoer som jeg bruker flere måneder på å redigere. Takk skal dere ha! Kan dere se på dette bordet her? Dette bordet her, så har vi en rekke leker. Hvis dere har vært på kanalen min før, så vet dere at på kanalen min så er det ikke trygt for leker å være. Så vi skal teste ut disse forskjellige lekene, i tillegg til at vi til slutt må klippe opp absolutt alle. Og jeg har så mye gøy å klippe opp. Skriv i kommentarfeltet nå, hvilken leke tror du er morsomst å klippe opp? Fordi jeg tror at denne blir best, fordi den er så stor. Men, you never know, maybe it's boring. I don't know, I don't care. Så jeg tenker at det første vi skal gjøre er å ha en hall, en lekehall. Fordi jeg har ikke engang lyst til å fortelle dere hvor mye penger jeg har brukt på disse lekene. Det spiller ikke så stor rolle. Det første jeg har lyst til å vise dere, som er en av de tingene som jeg faktisk er mest spent på, er growing sloth. Som betyr voksne dovendyr, eller ikke at den er voksen, men at den vokser. Jeg er litt usikker på hva det her er, og ja, just add water. Det står jo ganske greit her, da er jeg ikke så usikker på hva det her er allikevel. Så har vi et growing unicorn egg, som er litt av samme greia. Bare at i denne så skal du tilsette vann. Og så, etter en del timer, ser jeg her, så er det en enhjørning som kommer frem. Og det gleder jeg meg til. Og så har vi en ting som jeg lurer veldig på hva som er på innsiden, og det er en snowball, som når du tar på den, hør nå, så kjennes det ut som kram snø. Som er veldig spennende, så jeg gleder meg masse til å klippe opp den. Det skal bli gøy. Så har vi denne som er et tusenben. Kanskje jeg ikke har lyst til å klippe den opp, kanskje jeg vil bare ha den sånn. Kan godt hende, ha den i veska, kalle den Tim, etter Tim Christian. Sånn gjør de på ASMR-videoer, har dere sett det? At de gjør sånn. Så det ser ut som det er du som får den rundt halsen. Skjønner du? Så har vi to ulike bananer, fordi, altså, bananen i seg selv er jo veldig morsom å se på. Og så har vi med to forskjellige innhold. I denne så er det noe som jeg tror jeg fikk 120 000 millioner kommentarer på, at heter Orbeez. Disse små klumpene inni, som også er veldig morsomt å klippe opp og sprette ut, som vi husker siden sist. Og i denne så er det, den er, når man klemmer på den, så er den så treg på å rise, altså hva skal man kalle det her? Det kjennes ut som det er tygges inni, nesten. Så den blir veldig spennende å se hva som skjuler seg på innsiden av den. Det blir gøy. Vi har et jordbær som jeg også har ikke så veldig lyst til å klippe opp, men som vi må. Det er på en måte som vi gjør det her på kanalen. Og jeg gleder meg til å ta det ut av plastikkposen. Det blir så gøy. Så har vi Mr. Easy, som rett og slett er en liten jente, eller en mann. Er liksom bildet av at du kan strekke den litt rundt omkring. Jeg tenker at det første vi skal gjøre er å klippe av huet. Så ja. Siden jeg har ved flere anledninger prøvd å lage slim, men aldri fått det til, så har jeg kjøpt Barbie Putty Slime with Magic Glitter Ring. Så jeg tror innen her så får vi Magic Glitter Ring. Så det blir veldig spennende. Jeg hadde egentlig håpet på at det var en liten Barbie på innsiden. Jeg vet ikke hvorfor det er Barbie-slim. For hvis det ikke er en Barbie på innsiden, men hva vet jeg? Og så har vi Splat Poo. Og det er jo for det første et veldig morsomt navn. På baksiden så står det de ulike vi kunne kjøpe, og jeg har kjøpt Berry Blue Bowl.
Blair with Blue Bowl. Siden det står splatt poo, så jeg har lyst til å prøve å hive den på veggen og se hva som skjer. Så har vi denne gigantiske ballen med Orbeez inni, og den her føler jeg kommer til å være den beste å klippe opp. Og jeg gleder meg bare til å sprenge ut alle Orbeezene. Det blir så gøy. Det har vært så fristende å klippe opp den her at dere skjønner ikke engang. Og så har vi noe som heter Animal Balloon. Throw it, bounce it, squeeze it, and catch it. Og det her ser ut som en liten gris, som jeg tror man skal blåse opp til en ballong, sier litt med navnet. Og så kan du, her er det for eksempel bildet at du sparker den. Litt aggressivt. Så, og det er alle lekene. Altså, jeg tror vi bare er nesten nødt til å sette i gang med dette showet. Jeg tror vi bare starter med growing slop. For at denne skal jo ligge i vann. Og ja, la oss bare se hva som skjer. Så når du åpner opp pakken, så får du en sånn stamme. Som sikkert den antageligvis ligger inni da, forhåpentligvis. Når vi åpner, jeg vet ikke hvorfor jeg lukter på leker når jeg åpner. Men de, altså, leker har en litt spesiell lukt. Akkurat som barnehagebarn. Jeg sitter på T-banen med barnehagebarn. Dette er ikke så interessant, men jeg synes bare det er litt morsomt. Og de lukter en blanding av sandkasse, snør, litt bæsj og blod. Har dere lagt merke til det? Lukter litt sånn jern, og det samme lukter leker. Put the three stump in the container filled with enough water to cover it. Nå blir dere sikkert helt sykt forvirret med at det plutselig er litt lys i bakgrunnen. Men jeg tenkte kanskje det er smart med litt lys, men jeg vet ikke, I don't know. Nå tar vi denne oppi. Åh, ikke sant? Du må holde den litt nedi. Sånn. Nå er den fylt med vann. The three stump will slowly break after 24 to 48 hours. Ok. Neste leke jeg har lyst til å teste ut er Mr. Easy. Jeg er litt nysgjerrig på han. Jeg vet ikke helt hva han vil. Og jeg er veldig fristet til å klippe av huet. Vet du hva det her minner om? Vet du hva det her minner meg om? Det minner meg om, hva heter de for noe? Jeg vet at Ine, du kommer til å skjønne hva jeg mener. Halden Ine. Det er de der ballongene som var fylt med mel, som hadde en liten dust på toppen, som man alltid ødela, som man fikk kjøpe på 7-Eleven eller noe sånt nå. Jeg kom akkurat på at de heter Anton. Jeg kan tegne en tegning så dere ser hvordan den ser ut. Den ser ut som dette. Den her er helt... Åh, den lukter godt! Og jeg elsker denne! I love it! Den er søt! Den kan få hodet til å bli kjempestort, som jeg kan relatere til, fordi jeg har et stort hode. Og så danser den, og så kan du strekke armene. Hva skjer hvis jeg hiver den på veggen? Det kan vi sjekke nå. Ingenting. Da tror jeg vi har hatt nok morro med Mr. Easy, så jeg tror det er på tide å klippe den opp. Altså, jeg synes jo dette jeg holder på med er litt brutalt, men samtidig veldig, veldig moro. Så her er hun. Jeg sier at det er en hun, ja. Så skal vi klippe av hodet først. Hørte dere det? Hva tror dere er på innsiden? Skriv nå. Hva tror... Ikke juks. Skriv. Takk. Altså, what the hell is this? Det kjennes ut som sånn skolelim, eller nei, hva heter det? Sånn som man tar på baksiden av plakater, som ser litt ut som tyggis. Det ser ut som en skikkelig stor sånn hudorm. Oh my god, ok, jeg spyr. Oi, good bye. Ok, og så åpner vi opp magen her. Velkommen til min kanal. Velkommen skal du være. Åpner vi her. Og her ser vi da innsiden. Åh, jeg vet ikke om det er farlig for meg. Det er sikkert, alt det her er sikkert farlig. Oh my god, det er så digg å kjenne på. Åh, jeg skjønner så. Spis den, ikke spis det her. Det er så digg å ta på. Jeg må huske å vaske hendene etterpå. Ok, det er på tide med leke nummer to, som jeg tenker er denne her, for nå trenger vi Orbeez Action.
action. Det er for barnslig å drive oss og lage. Altså, jeg vet at det er barnslig i seg selv å liksom klippe opp leker og ha liksom en video bare der hvor du ser og klipper opp leker. Men det er enda mer barnslig å drive oss og lage tissevitser, er det ikke det? Vi kan være enige om at jeg ser ut som en tiss, og så er jeg ferdig med det. Ok? Ja. Flott! Jeg tror bare vi starter med å klippe av toppen. Oh my god. Her. Og jeg elsker den lyden. Det var gøy. Jeg elsker den lyden. Altså ASMR på før nå. Jeg fikk det i øyet. Oh my god. Oh my god. Ok, jeg fikk det i øyet. Jeg fikk det seriøst i øyet. Jeg fikk det i øyet. Det må være ferdig. Ok. Nå tror jeg vi må sette opp støtet og gå for snøballen. For hva kan være inni denne som lager den? Er det kramsnø? Og i så fall, hvor har de fått snøen ifra? Hvordan kan det ikke ha tina enda? Jeg skal bare leke med den litt først. Og så kan vi hive den her på veggen også, det er veldig gøy. Moro. Så tror vi bare sier bye bye snowball. Og så klipper vi. Det er rett og slett, det er mel. Selvfølgelig, det er sånn maismel. Og det stinker, men det er mel, og der er den tom. Den er sikkert kjempelett å lage for dere der hjemme som har lyst på en sånn her. Det er veldig gøy. Maismelonballong, og så har du ton of fun. Men vi kan jo ikke bare la dette være, så vi må jo også klippe opp dette. Selvfølgelig. Rest in peace. Jeg tror det her er det som jeg faktisk kommer til å savne mest. Fordi det var veldig gøy å leke med den lille tiden vi hadde sammen. Jeg kommer sikkert til å kjøpe den flere ganger. Og faktisk ikke klippe den opp. Fordi dette her synes jeg var veldig morsomt. Og jeg koste meg masse med den. Anbefales. Jeg tror det er på tide med unicorn-egget. Og her står det jo veldig masse instructions og introductions. Oi. Om at du skal legge denne i vann i likhet med slotten, og så vente da i 24 timer. Men jeg har ikke 24 timer, så jeg tenker egentlig at vi bare... Altså, den var jo egentlig ganske... Den var søt! Can you see her? Altså, den var jo ganske søt! Den skal jeg faktisk ikke ødelegge, den skal jeg ta vare på. Den skal være på nattbordet mitt, som jeg ikke har. Jeg har ikke noe nattbord. Vi har mye å gå gjennom, så jeg tror vi bare gønner på og fortsetter med splatt 2. Med å åpne opp, klipper den opp her. Og her har vi... Her har vi den. Yes. Yes, og det er en ting som jeg liker med denne, som kanskje ikke de fleste liker, men denne er klissete. Hør nå. Han er blid, han klager ikke. Han er blå med litt hvite flekker, som er bekymringsverdig i seg selv. Men jeg ser for meg, siden den er klissete, så setter denne seg godt på veggen. Hva tror dere? Og 1, 2, yes! Den blir rett og slett rett på veien. Jeg har ikke så lyst til å ødelegge den her faktisk, men vi må det. I'm sorry, but you're on my channel now, girl. Og hvis jeg prøver å kjenne på hva som er på innsiden av denne, så føles det jo litt ut som det er noe mel blandet med vann. Men litt sånn, det kjennes litt smudere, litt som lim, men så er det litt klumpete når du tar på det. Jeg vet ikke. Det er en måte å finne ut av det.